OK, folkens. Vi er i Bergen. Det her går ned. Det her skjer. Jeg står her med lille Lungård Sven. Her vi har det. Men det vi går i disse klærne, det er sånn det ser ut i 2013. Men hvordan var det egentlig for 200 år siden i romantikken? Er det noen som vet det? Tilbake i romantikken. Alle sammen elsker. Du ser en elsker. Og vi skal finne noen forfattere. Vi har snakket med Velhaven. Vi har snakket med Camilla Collett. Ingen av de kunne møte. Men vi har fått tak i Henrik Wergeland. Han er bedre enn Lars Vøller. Han er bedre enn Jon Olav. Han er bedre enn alle mine venner på siden av byen. Men vi må finne han før. Er noen sitter Henrik Wergeland her? Og der er han! Aha! Det er fan noen vekker. Og der er han! Hallå Henrik, mitt navn er Leo. Hva er det du gjør her egentlig? Nei, akkurat nå så bedriver jeg min favorittmobby, som er å skremme ender. Skikkelig maktrus! Fett. Men Henrik, på fritiden nå, hva gjør du da når du ikke skremmer ender og sånt? Det er artig at du spør, for jeg er nemlig en romantikkens mann! Og nå skal jeg forklare deg litt om romantikken! Men, hva er det egentlig som kjennetegner romantikken? Opplysningstiden var preget av fornuft og forstandighet. Men romantikken forandret dette. Romantikken la vekt på følelser og fantasi. Og det var bort med alt som hette mønster fra opplysninger. Og nå var det kunstnerens oppgave å være en bindeledd mellom de to verdener, den materielle verden. Den åndelige verden. Noen romantiske særtrekk var at følelsene og fantasien skulle ikke styres av logisk resonnement, samtidig som innre side for enkeltindividet skulle skildres. Dikteren skulle frigjørast fra vedtatte formelle mønstre for diktninga, og når det gjelder nasjonalromantikken, handlet det hovedsakelig om å skildre hvor fantastisk landets natur, hvordan landets innbyggere og hvordan landets dyr var. Dikteren skulle være visionær og kunne skildre det uforklarlige gjennom diktninga, alt fra fantastisk natur til den nasjonalromantiske bonden. Og maleren skulle kvitte seg med klassisismens plastiske og lineære form, og la fargene bli det fremste uttrykksmiddelet, så førte romantikken til et vidtgående analyse av farger og natur. Ja, og nå skal vi snakke litt om en av de tekstene vi har valgt å presentere for dere, og det er da Luren, som da er skrevet av Maurits Hansen. Luren handler om en mann fra Kristiania, og hans opplevelse under et opphold i Gudbrandsdalen.
Der blir han tatt godt imot av en bonde og blir helt fortryllet av den vakre naturen og bondens enkle kår. Familien hans var en typisk framstilling av det norske på sitt beste, og under hans opphold hører han en lyr, men hører bare noen få toner av den. Når natten kommer, hører han luren igjen, men han får ikke vite hvor den kommer fra. Men han hører, eller han skjønner, at det er noen som kommuniserer via denne luren. Han får en mistanke om at det datteren Ragnhild som har noe med dette å gjøre, men han reiser før han får noen svar. Senere vender han tilbake til dalen, og guttorm lager den samme lyden ut av sin lur som han hadde hørt tidligere. Guttorm blir nødt til å vise han hva han skjulte, og det var ingenting mindre enn Ragnhild og guttorm. Og de hadde et barn, og det var dødfødt. Nei da, jeg bare kødde med dere. Han var ikke død, han var levende. Og de fortalte om deres forelskelse, og på grunn av guttorms fattige kår gjorde det deres forhold umulig. Bonden ville ikke at slekten skulle bli blandet når den hadde vært en ren gren fra Haralds ett. Til slutt ordner de opp, og bonden godtar deres forelskelse, og det blir en god slutt. Men nå har det seg sånn at jeg ikke skjønte mye av hva den teksten handlet om. Kan du forklare det for meg? Greit. Luren er et typisk eksempel på en nasjonalromantisk tekst, og det som gjør den dette er at den framhever naturen og gir en nasjonal følelse. Alt som er norsk blir sett på som fantastisk. Også er luren skrevet med ekstremt mange adjektiv, som gir oss en klar beskrivelse om hvor vakker naturen er, og hvordan folket er typisk norske. Og det fremhever det nasjonalromantiske i Norge, hva det dreide seg om, at det skulle understreke og fremheve det absolutt norske. Luren henvender seg ofte til den norske kulturarven helt tilbake til vikingtiden. For eksempel ved at bondens familie er av Harald Hårfagres ett, og at deres slekt er helt ren. Også blir ansiktet til bonden beskrevet som veldig kongelig. Mye av teksten hyller det typisk norske som er bonden. Dette ser man ved navnene i fortellingen som er typisk norske bondenavn, som for eksempel Tord og Ragnhild. Dette var for å fremme en bedre nasjonfølelse. Bonden møter jo også denne verdensvante mannen fra Kristiania som kommer til Gudbrandsdal for å besøke han. Kledd i nasjonaldrakt om en trofast dialekt møter han denne personen og blir definisjonen på den typisk norske bonden. Personene i teksten blir beskrevet nøye og med mange adjektiv, og man får et klart bilde av dem. De blir fremstilt som det man mente var typisk norsk, med blå øyne, blomt hår og ekstrem skjønnhet. Og mot slutten av brevet blir fortellingen mindre nasjonalromantisk og mer fokuserende på kjærligheten i seg selv. Det blir mer romantisk. Temaet i teksten er å framheve bonden og skape en nasjonalfølelse, og det er ment til å gi bonden tro på seg selv og gi andre et klart bilde om hvordan Norge var. Folk som leker på isen, det er ganske sykt. Jeg har besøkt på bud på en tur, jeg har beskjed på meg. Jeg heter da Fodestad i Åberge, og jeg kommer fra Sogndal. Og nå skal jeg gå litt grann langs denne fisken her, for det vi forteller så mye fakta. Gåsel. Det heter yes. Action. Unnskyld. Fortsett, bare fortsett. Bare begynn. Jeg elsker deg, Kjersti.
Kjersti, jeg elsker deg. Kjersti, Kjersti forever. Kjersti. And I Kjersti. Kjersti, vi elsker deg. Nå må vi gå og spise burger. Kjersti, du nusselig.